God morgen! Nå jeg på vei ned til Halden for å levere noen deler til Solheim Motor. De har allerede maskinert blokka, og de har samlet om deler for montering, så derfor tenkte jeg å kjøre ned og levere dem nå i dag. Og det passer veldig bra å lage en liten film der inne for å se og vise dere hvor langt de har kommet. Jeg har fått noen bilder av dem allerede, som jeg allerede viste dere på min Instagram. Jeg synes det ser veldig bra ut, så nå er jeg veldig spent når jeg kommer ned og ser hvor langt de har kommet. Så da tenker jeg vi kjører ned og tar en titt. Da jeg her på utsiden Solheim Motor, så da tenkte jeg vi kan gå inn og ta en titt. Skal du ha den etterpå, eller nei, du skal bruke den nå? Bruke? Den du skal ta ut. Da var dette her bare en liten sniktitt inne hos Solheim Motor, for å vise hva de hadde gjort. Så nå har de montert bånddelen. De fikk båndpanna av meg nå for å sette på den. Så veldig fornøyd så langt. Til uka skal de begynne med toppen, så det blir veldig spennende. Så da kanskje vi kan dra tilbake og ta en sniktitt og se hvor langt de har kommet da. Da har jeg stoppet utenfor Magnus Aareflot. Han er mekaniker på bilen til Ola Jæger, på den norske bilen her hjemme, og en USA, eller bilen han bruker i USA. Så nå skal vi ta en titt på inn i verkstedet med Svalm og den norske Superan. Kom inn! Hallo! Hallo, ja! Så dere har gjort noen endringer på den norske Superan til Ola? Ja, vi har byttet grenrør og byttet turbo, og så har vi laget nytt intercoolerrør og ny downpipe, og nå skal vi lage nytt exhaustanlegg. Ja, og årsaken for dette er mer effekt og mer holdbarhet? Mer effekt. Om holdbarheten blir noe bedre, det får vi jo se på. Hvordan turbo har dere valgt nå? Nå har vi valgt en BorgWarner EFR turbo, en 8374. Så jeg litt spent på å se hvordan den virker i forhold til den gamle Garretten. Hvor mye effekt er det den skal levere? Den skal klare 750 hester på bensin. Så vi får prøve å komme oss opp mot det. Men fortsatt bruke 85, ikke sant? Ja. Vi må nesten det, for å holde temperaturen nede. Ja. Ja, men det er gromt. Ja, vi får håpe det. Vi får se da, når vi kommer i benken. Når er det du skal ha bremsen, vet du det? Nei, jeg har ikke fått noen time til det enda. Nei. Men det blir før gatebil juli. Men det er det du som skal gjøre, ikke sant? Ja. Leier benken hos Anders Ringstad, og så er det jeg som bremser. Hva har du drivet med bilen akkurat i dag? Nei, i dag skal jeg lage ferdig exhaustanlegget, sånn at bilen da blir klar til bremsing. Det er det siste som står igjen. Ja. Ja, men det er gromt. Kjør opp i lufta, så vi tar en titt under også. Ja. Vi har da gjort ferdig downpipen, kommer ned her, og så har vi skjøtet exhaustanlegget og fått på flexiledd, og så skal vi lage resten videre bakover. Er det 3,5 tom, eller? Det er 3,5 tom hele veien, i rustfritt. Kan ikke bare exhausten stoppe der, da? Det har vært mye kulere det. Ja, det har vært det kuleste det. Det er fin låt i en sånn den der nå. Så må vi lage et rør fra wastegaten som kommer inn i exhaustanlegget her oppe. Ikke kjøre åpen, nei. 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 Det har det jo vært en del bråk om. Mye fifi. Ja. Så vi får følge boka, vi som andre folk. Er denne her tålig lik den dere har i USA, eller? Ja, den i USA blir nærmere og nærmere den her. For den bilen her har jo fungert veldig bra. Så vi har bygd om litt og litt i USA, sånn at den blir likere og likere den her. Ja, det er nok en fordel, så det blir likt for noe å kjøre. Det er en veldig fordel. Da går det an å trene litt hjemme og ta med seg erfaring videre over. Ja, når er det skal over neste gang? Vi reiser over 30. juli, da reiser vi til Seattle, til runde 3. Så det gleder vi oss til. Det blir spennende. Det blir bra. Du får lykke til med det da. Jo, takk. Lykke til med alle satt ting og finger crossed.
Vi håper at det blir bra denne gangen også. Ja. Neste bil, eller neste gang den bilen her skal ut på bane, det er Rudskogen juli da. Ja, det er det som er planen. Ja. Det tror jeg skal rekke helt fint. Ser veldig bra ut så langt. Ja, og jeg har bare en eksosanlegg og ny bremsing, så det tror jeg vi skal klare på de ukene som er igjen. Mm. Sånn, da har dere fått sett og hørt litt på Magnus hva de har gjort med den norske bilen. Og hvis dere vil følge Magnus og Ola på eventyret i USA, så skal jeg legge linker i betegnelsen her nede, så kan dere trykke oss og se. Så ønsker vi Ola og Magnus lykke til videre på ferden. Takk for det. Da stikker jeg hjem. Ha det bra. Ha det bra. Ja, da håper jeg dere likte dagens episode. Still gjerne spørsmål i kommentarfeltet, så skal jeg svare så godt jeg kan. Og ikke glem å gi meg en tommel opp på filmen hvis dere liker den. Så da tenkte jeg avslutte dagens episode her og nå. Så ses vi neste gang. Ha det bra!